Det er jo et veldig interessant tema jeg har fått, og det kan, altså, og alle kan jo tolke hva jeg skal snakke om på dems måte, når, de, når vi sier om hvordan skal vi takle thorium. Men det jeg skal faktisk snakke om er, hvordan er det sånn at vi er bekymret for noen typer risiko mer enn for andre typer? Har du noen gang lurt på det? For det her ekspertene også, og de har jo liksom klødd seg i hodet i mange, mange dekader, og har bare, hvorfor er det sånn at folk er så bekymret om ting vi innser som så lite sannsynlig, men så, er det så, så, men så tar de masse forskjellige risikoer og gjør ting som egentlig vi sier er ganske farlige. Og det er en konsept som vi da begynte å kalle for risikooppfatning, eller risikopersepsjon. Så det er liksom, hvordan er det du egentlig lager deg en formening om en viss risiko? For det er sånn at vi som mennesker tenker på andre ting enn sannsynligheter og tall, og vi har faktisk andre faktorer som påvirker dette. Og det er et av temene jeg jobber med, spesielt i forhold til risiko fra stråling. Så da kommer vi tilbake til thorium og fensfeltet. Det er sånn at det er forskjellige typer faktorer som påvirker hvordan vi tenker om risiko. Og her er en lang liste over faktorer som er litt mer sånn psykologiske, som er koblet til liksom hvordan, hva vi egentlig syns eller føler om en type risiko som på en måte vi må ta en beslutning om. Det er for eksempel verre om vi ikke blir spurt om vi på en måte ikke, om vi må motta noe risiko mot oss ufrivillig, om vi ikke får noe nytte for det, om det kanskje noe som er oppleves som urettferdig, at det er vi som på en måte skal bære risikoen, noen andre på en måte høster noe nytte ut av det. Jeg jobber veldig mye med ulykker, og da er det selvfølgelig den katastrofale potensialet når det gjelder for eksempel kraftverk, hvis noe skjer gærent, altså hvis noe faktisk går gærent, og dette med at problemet er faktisk menneskeskapt og litt sånn ukjent, og vi har ikke sånn veldig all right forhold til det. Nå har vi jo det, fordi Sven har jo fortalt oss alt vi trenger å vite om radioaktivitet, men det pleier å være en veldig sånn tema vi ikke kan relatere til. Og veldig mange, i mange situasjoner er risiko fra stråling, den skårer høyt på alle disse punktene, og det er jo ikke rart. Men det er noen unntak, faktisk, som for eksempel medisinsk stråling. Vi pleier ikke å være så veldig bekymret, men det er jo nettopp fordi vi har jo valgt dette. Det er noe vi sier at ja til, fordi vi trenger det for å få en medisinsk behandling, og så får vi veldig konkret nytte av det. Så da tenker vi på det på litt annen måte. Og det er et annet eksempel på en type strålingskilde som vi ikke er så kanskje bekymret for vanligvis, er jo selvfølgelig naturlig stråling. Den som finnes i bakken, den som finnes mange steder i verden. Og hvis det ikke blir en sak, så vet vi ofte ikke hva som egentlig er den naturlige bakgrunnen der vi bor, hva som er den strålingen. Og så lenge den forblir i bakken, så er det jo ikke noe problem, den er jo der. Men selvfølgelig, når man skal faktisk utvinne ting, da kan bildet endre seg i måten vi ser det på. Og jeg vet det ikke kommer til å se sånn ut. Jeg har fulgt med på alle foredragene disse to dagene, men det var det eneste bildet jeg fant som passet her, og som jeg hadde rett til å bruke. Vi fikk veldig streng beskjed om copyright, nemlig. Så hvis vi skal på en måte ta ut naturlig radioaktivitet ut fra der den naturligvis var i mange, mange, mange år før vi kom på banen, da kan det plutselig ses på fra en annen vinkel. For da blir dette en menneskeskapt aktivitet. Dette er noe vi aktivt gjør. Det kan innses som igjen, noe som er kontrollert av andre. Det kommer til å være konkrete aktører som faktisk har ansvar på å håndtere den. Det kommer til å være noen som tjener på det, og det kan oppleves som kanskje urettferdig hvis den, på en måte, den som tjener er ikke nødvendigvis den som på en måte må leve med følgene. Og mange andre ting, så det kan jo komme opp som et problem. En annen ting, det er en annen sett av faktorer som faktisk påvirker vår risikooppfatning, er jo
en hel haug av andre ting som vi som befolkning pleier å være interessert i, som ikke ekspertene nødvendigvis alltid inkluderer i risikovurderinger. Og dette her, denne lista her, den kommer jo fra andre studier, så jeg skal ikke jeg skal ikke mene noe om risikovurderingen som ble gjort for dette caset, men dette kommer jo fra artiklene fra andre land. Men veldig mange av disse spørsmålene hørte vi jo her. Altså, vi hørte jo veldig mye om, om potensielle miljøaspekter og hvordan det kan påvirke naturen. Vi hørte jo om samfunnsaspekter, hvordan det kan påvirke lokalsamfunnet og utviklingen for Nome kommune generelt. Så alle disse tingene er veldig viktige å ta med. Og til slutt så kommer jo det aspektet av tillit. At har vi tillit til de som faktisk vi på en måte delegerer disse beslutningene til, til de som skal ta vare på den risikoen for oss. Og for å snu det litt rundt, altså det er ikke vi som sitter med ansvaret. Så det handler om troverdigheten av disse ekspertene og aktørene som vi på en måte tillater å drive med disse prosessene. Og tillit er jo ganske komplisert, og troverdighet, som sagt. Det er en veldig komplisert konsept som faktisk bygges av veldig mange forskjellige typer tillit. Det visste ikke jeg før jeg begynte å studere dette her. For det er jo noe med, vet vi hvem sine interesser disse aktørene da representerer, eller vet vi hva de har gjort før? Er det noe historikk? Har de gjort dette her på en bra måte før? Eller har det vært noen problemer? Har det vært noen konflikter? Så dette er også en viktig del som spiller inn til hvordan vi da oppfatter den risikoen. Så det blir jo en veldig sånn komplisert vei tilbake til vår oppfatning av den risikoen. Og jeg skulle ønske jeg kunne gi dere en sånn magisk løsning som kunne hjelpe oss med å drive med thorium og hvordan skal vi håndtere den. Men det er ikke noe enkel løsning, og egentlig så det som er så viktig er at vi skal ha en god kommunikasjon som faktisk forstår all den kompleksiteten som ligger i hvordan vi som folk forholder oss til risiko, og kommunikasjon som ikke kun på en måte går enveis om informering og tilbakemeldinger, men faktisk mer om samarbeid, der lokalbefolkningen også er en samarbeidspartner. Og myndiggjøring, jeg vet ikke om det er helt riktig norsk ord, men på engelsk vil vi si empowerment. Når du gir litt makt og kontroll til befolkningen, og på liksom, så de er med på lik linje med andre. Og vi har hørt masse om involvering, vi har hørt masse om kommunikasjon, så jeg skjønner at det kan høres litt ut som ja da. Selvfølgelig skal vi ha jo medvirkning og alt dette her. Men det er veldig viktig å gjøre det på en riktig måte, og det er ikke noe jeg bare mener. Vi har faktisk forsket på det veldig lenge. Så det er veldig viktig at disse medvirkningsprosessene er faktisk inklusive. Både med tanke på hvem som får lov til å delta, eller det burde ikke være få lov, det burde egentlig være åpent for alle å delta, men også med tanke på hvilke temaer skal løftes opp og diskuteres. Selv om kanskje de temaene fra posisjon av ansvarlige institusjoner høres litt sånn, ja da, altså vi vet jo at det ikke er et problem, men hvis lokalbefolkningen synes det er et problem, så burde det jo egentlig diskuteres og avklares. For sånn er det. Det er ikke noe stærvei her. Prosessene bør være kontinuerlige og bygge på det som ble gjort før, og ikke bare dukke opp når det passer. Og så må de ha noe fleksibilitet i seg, så det er faktisk mulig å ta den feedbacken og det som ble de ideene og de problemstillingene som ble generert gjennom diskusjon og dialog med befolkningen, og faktisk bygge dem inn og endre kanskje prosessløpet litt grann for å faktisk ta imot disse problemstillingene. Det er viktig med uavhengighet selvfølgelig, men også med noe sånn reell innflytelse. Og veldig, veldig klar over hva er reell innflytelse den prosessen her. Ellers så blir det egentlig litt sånn bortkastet tid og blir opplevd som PR. Jeg nærmer meg slutten på den lista her. Den er jo ganske lang. Åpenhet. Og ikke kun liksom, ja, hvordan er vi setter opp og hvem vi inviterer og alt dette her. Men også åpenhet med hvorfor gjør vi dette her? Hvorfor skal de forskjellige folka offre sin tid og komme og møtes og diskutere?
vad sker med disse resultatene fremover? Hvordan blir dette, disse interessene ivaretatt? Og hvordan blir de da bygd inn I en sluttløsning? Okay? Og sist og ikke minst, jeg har opplevd flere prosesser der det var alltid en veldig sånn ujevn, litt sånn ujevn situasjon, litt hierarki rundt bordet. For der satt ekspertene, ikke sant? Og de kunne jo alt, og de kunne ikke si noe feil. Og på en måte og andre aktører og lokalbefolkningen følte liksom at de egentlig ikke hadde noe å si. Og at de måtte hele tiden lære. De ble hele tiden opplært. Og det bygger jo ikke et veldig bra dialog og veldig bra forhold. Så det veldig viktig å sørge for at alle som deltar på lik linje. Og at alle partnere åpne for å lære, for dere kan jo lære av hverandre. Uansett hva. For vi alle eksperter I det vi driver med. Om det en skolelærer vi snakker om, eller om vi snakker om en helsesøster. Vi alle har noe å bidra med. Og det jo veldig viktig å ha den gjensidige respekt. Det har vært veldig spennende å være her disse to dagene. Og jeg har hørt masse, og jeg har lært masse. Men det en ting jeg ser veldig klart for meg, at dette prosjektet spennende, men også utfordrende, for det så masse perspektiver som skal inn. Det så mange interesser som konkurrerer av og til, og på en måte, og det, du må prioritere, og du må lage, liksom, du må møtes litt halvveis. Og da det veldig, veldig viktig for at kommunikasjon I FENS-prosjektet vil bli ansett på som forhold. Ikke sant? Når du tenker på å bygge et bra forhold, det er samme ting som gjelder når du skal bygge et kommunikasjonsprosjekt. Det viktig å lytte. Aktivt lytte, ikke bare nikke. Det har vi aldri følt med vårt bedre part når du sitter og bare helt zona ut. Og de prøver å fortelle deg noe. Det bygger ikke en veldig bra dialog. Det veldig viktig å tenke på den kontinuiteten og helheten av at det hvordan vi oppfatter risiko jo veldig avhengig av den kommunikasjon vi en del av. Også den kommunikasjon bygger jo under tilliten og troverdigheten av aktørene. Og så går det bare rundt og rundt og rundt. Jobben tar aldri slutt, men forhåpentligvis så blir det lettere etter hvert, ettersom disse forholdene bygd. Og som et siste punkt, så det dessverre veldig lite forskning på de sånne sosiale samfunnsaspekter med radioaktiv stråling, med naturlig stråling, strålingscaser. Så jeg ville jo oppmuntre til at vi skal ha flerfaglig forskning her på FEN, og kunne være et unikt eksempel for andre land I verden. Tusen takk for meg.